Morgen, morgen alle sammen. Vi har kommet til episode 57, og i dag blir det tre referater. Sjømannsforbundets kvinneforening hadde møte hos Solveig Ekholm 16.4.69. Viseformannen, fru Ellingsen, åpnet møte og ønsket alle velmøtt. Det ble referert en del skriv fra Arbeidernes økonomiske fellesorganisasjon, årsmøte 24.4. Til dette møtet møter formannen eller viseformannen som representanten fra foreningen. Det var skriv fra A-lotteriet, men dette skriv ble henlagt. Også var det 1. mai-merker, men disse får vi kjøpt hos formannen i hovedforeningen. Fra N Arbeiderparti om kurs, men det var ingen til å reise. Fru Avlesbug påpekte et par punkter i årsmeldingen fra AUF. Vi fikk god kaffe, deilige vafler og tekake som fru Ekholm serverte. Loddsalget innbrakte 27,50. 7 medlemmer var til stede. Viseformann takket fru Ekholm for hus og mat og medlemmene for oppmøte. Møtet sluttet ved 23-tiden. Og så har vi dagens andre referat. Sjømannsforbundets kvinneforening hadde møte hos fru Klokseth 30.4. Formannen ønsket alle velmøtt. Det var en fru Bjørke som demonstrerte tuppervarer, og det var meget interessant. Og etterpå var det deilig bevertning som fru Klokseth serverte. Det var skriv fra kvinneutvalget om foreningen ville gi noe til utlodningen de skulle ha 1. mai, og det ble bevilget 15 kroner. Flere skriv var det ikke. Det var 7 medlemmer til stede, og loddsalget innbrakte 23 kroner. Møtet sluttet ved 23-tiden. Og så har vi dagens siste referat. Sjømannsforbundets kvinneforening hadde møte på Folkets hus 14.5. Formannen ønsket alle velmøtt. Referat fra forrige møte ble opplest. Det var regnskap fra AØF da vi leier hus og betaler for året i Folkets hus. Og så var det andre skriv som ble referert. Et medlem takket for oppmerksomheten på åremålsdagen. Det ble bestemt å sende 1000 kroner til sykefondet for sjøfolk. Det var også spørsmål om tur i sommerferien, men det blir det jo ikke noe av. Kaffen ble servert av fru Øye, og 7 medlemmer var til stede, og loddsalget innbrakte 27 kroner. Formannen takket for oppmøtet, og møtet sluttet ved 23-tiden. Takk for nå, alle sammen. Ha det godt! Thank you.